Hos Erik Follestad på Frogner i Oslo er det nå tid for underholdning. Ok, folkens. Vi må jo ha noe underholdning som heter Ikke lurt å le. Nei, det er... Jo, men hør nå. Vi skal ha munnen full av vann. Vi skal bli fortalt utrolig dårlige vitser. Og hvis du spruter ut vannet, da er du tapt. Og i denne konkurransen så er det da ingen vinner. Det er bare kun én taper. Den taperen, han eller hun, får straffen sin i morgen på Vålinga. For det passer mye bedre å ta den straffen på østkanten enn på vestkanten. Først ut. Er det deg, ja? Nei, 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 nei. Så da er det bare egentlig å ta plass. Ikke lurt å le. Runde 1, Lote mot Heidi Marie. Da er det bare å fylle munnen med vann. Vi skal ha det fullt. Det skal være ikke rom for... Nei, jeg bare ikke så tett inn. Altså, unnskyld til å begynne med. Unnskyld. Vent da. Vi må drikke likt da. Og så må man se hverandre i øynene. Da setter vi i gang. Hva slags jazzmusikk liker Kong Harald? Sånn jazz. Se på hverandre. Nei. Hva er det som går inn tørt og kommer ut vått? Det var nære. En gang til. Hva er det som går inn tørt og kommer ut vått? Og gir en varm følelse innvendig. Tepose. Det måtte en sånn til. Jeg tapte ikke da, hun begynte. Nei, du. Skal vi gi det et forsøk da? Ja. Veldig bra. Runde 2, Elin mot Erik. Og her kommer første vits. Vi er i gang igjen. Hva heter den mest kjente bloggeren i Kardemommeby? Tante Sofie Elise. Men det var du som... Jeg prøvde i hvert fall. Du ville ikke se på meg. Du har jo skygget banen hele tiden. Nei, men da er det jo to, da. Det er det for to. Jumbo-finale. Erik mot Lotte. Hva er det motsatte av klagemur? Det motsatte... Hva sa du hvis du får to tette damer i sofaen? Ja, det var vel grunn... Min jobb å lese vitsene, men... Åja. Ja, ja. Elin og Heidi-Marie. Du, da har telt ikke. Ikke se på meg, jeg har ikke sagt et ord. Ikke det som kan stille spørsmål en gang. Du, da har telt ikke. Ikke faen. Lotte. Sorry. Det er... Jævla revolt. Der røykte faktisk.